Han leder mandagens Olsok-seminar i Oslo, og som en forberedelse til arrangementet tar han oss med på en reise til Olav den Helliges barndomsrike. Nå er vi på vei til Ringerike, det området hvor Olav den Hellige ble født og vokste opp, og vi skal se et par av de stedene som er knyttet til hans tidlige liv. Torbjørn Holter, kapellan i Mariakirken på Stabekk, og han føler historiens sus når han står foran monumentet over Norges skytshelgen ved Bønsnes kirke i Hole kommune. Jeg er veldig fascinert av Olav skikkelsen. Han har jo alle motsetningene i seg som alle vi mennesker har, både med høydepunkt og lavepunkt, og en livsvandring fra viking og pirat, som han i praksis var som ung, og til en stadig voksende tro og hellighet, og frem til da hans martyr død på Stiklestad. Olav Haraldsson, den hellige, vokste opp i Hole, falt på Stiklestad i 1030, står det med slitte bokstaver. Var han, som mange sier, den viktigste nordmann som har levd? Han ble jo en helt avgjørende overgangsfigur fra det gamle til det nye. Kristningen av Norge var jo selvsagt et prosjekt som gikk over lengre tid, men akkurat hans verk, både i forhold til kristenretten, men også det som skjedde umiddelbart etter hans død, hvor han ble et sentralt samlingspunkt for nasjon og kirke, så har nok det hatt enorm betydning for hele den norske mentaliteten og hele den norske samfunnet som nasjon og folkefellesskap. Vår vert på Bønsnes er Jan Otto Myrseth, biskop i Tønsberg og øverste kirkeleder i dette området. Hvordan ser den norske kirke på Olav den Hellige? Altså, han er jo naturligvis også for vår kirke et nasjonalt symbol, fordi han jo bidro til å samle riket. Og han er jo definitivt den som også da gjennomførte kristningsverket. Slik at der tenker vi at han er ikke bare for katolikker, han er for alle nordmenn. I Olav den Helliges barndomstrakter ligger også Stein gård, med denne ruinen av en kirke fra tidlig 1100-tall. Kanskje kan Hellig Olavs ringerike bli et nytt pilegrimsmål, undrer Torbjørn Holt. Olav har jo satt spor mange steder i Norge, og det er klart feiringen på Stiklestad, hvor han døde, vil alltid forbli viktig. Men jeg tenker likevel å oppsøke disse stedene hvor han var som barn, hvor han vokste opp og tilbrakte tiden, i hvert fall frem til han var tidlig i tenårene. Det er også viktig. Og skal man komme nær på en historisk person, så er det godt å komme nær til de stedene han var og de landskapene han levde i. Olsok-feiringen står for døren, og Olav den Hellige bør være et forbilde for alle nordmenn, mener Torbjørn Holt. Vi trenger Olav mer enn noensinne. Vi trenger hans forbilde, hele hans liv, sånn som han ble forvandlet fra, som sagt, som pirat og til en kristen martyr og helgenkonge. Den forvandlingen som skjedde i hans liv er også et forbilde for oss, fordi at vi også trenger å arbeide med å forandre og forbedre våre liv.